Ja, nu vi så vi som Bibeln kom till 15 Mosebok. Och Arne för att läsa några verser så jag ber Herren vara vi och Herre vi ber dig om att du ska vara vi löt och till du lovar vid nej så för så utav be. Du har sagt att här som två eller tror jag samma samman till namnet. Här är du mitt i några. Och Herre, vi ber dig om att du ska vara tjåkon och signa lötena i Jesus navn. Amen. Jag ska kvar läsa först ur första kapitlet i 15 Mosebok. Och läsa från 3 vers. Det var 14 året, den første i 11 måneder at Moses taler i Israels menn, og bær fram alt det i Herren hei avlagt honom at tala vid tøyr. Etter at han hei vunnet av Sion Amorita konge som bo i Hesbon, og vi edri i vunnet av Åkonge i Basan som bo i Astarot. Hinnom i Jordan og i Moabslandet for Moses under å utledge hese leo og sige. Og Moses fyrir så tala til folk om det som færdig var. Og 15 Mosebok en bok som tekker opp efter. Da jeg leser i det danske boken da jeg gikk skola, men så kom vi nok stikker middelen som kalles for tilbakeblikk. Og når jeg kan så løs i 15 Mosebok at Moses hikker nek etter minne folk ikke av hvordan det er ikke, hva han har sagt vidt deg, hva det Herren har gjort. Og så øysene nekker lover her i 15 Mosebok. Men nekker det samme, så vi skal fære nok kjøtt i 15 Mosebok kvöld. Og vi skal fære i 3 kapittel først. Vi skal lese i 3 kapittel, vers 21. Om hesa somtøy gav i Josva etta bo. To hever vi egnon eion se alt i Herren godtikkar hei gjørst, vi hesa bo konganar. Så skal Herren gjøre vi ødel rujkene og i toersa løy til. Der konganar som han viser av her til se her, Sion, Amorita konkur og konkurne Basan. Som tar det vunnet sige, at Beiris konganar lopo av Israel. Israel ikke atla gjørst av nekka, tar atla vist det var gengur i landet. Men tar lopo av Israel, og Israel sikra i, og tar vunnet seg alt dette landet, estan fyrir Jordan. Og det blei så det landet så lota is Rubens atgat, så holvar i at Manasse 17. De skulle ikke reas tøyr, tog Herren godtikkere skal sjølvor bergas fyrtikkum. Og så leser vi her søgnas i kapitlet av Moses, han bøna i Herren om at han skulle slippe inn i landet, tog Herren sagt vi han, du slipper ikke inn i landet. Og han bøna i Herren her om at han slipper, men Herren sier nøy. Herren sier, hatt avgjørs, snakk ikke mer om at det er. Og Moses fikk det her straffer til at han, som vi da ser før, at han slærte av kletten, i stedet for at tala til kletten som god er i byen om. Det er veldig viktig at vi gjør så som Herren sier, og lusta etter hans året så som det stendt, og ikke legge noe trekt, eller finne på noe sjål. Så skal vi fære i 4. kapittel, og lese 2 vers, 10. og 8. vers. Tog hver mann og folk vil finne. Og i hvordan største så som hev godar, tog nær som Herren god okkar i rokken, så ofta som vi kallar han. Og hver mann og folk vil finne, og i hvordan største så som hev slukka rettvisa lauer, og slukka rettvisa på, som alle hesa lau vi legger fram for tikkun og i det. Hans beversen jeg taler om min, det viser okkur at det her størrløygan og isnir, det som god gjør det i Israel. Ja, hvert annet land og hvert annet folk har god tala på hendamåten til utan Israels folk.
Hver ærestene har vi finnet nækka til å genga etter her i løyvnum, utan og jøkken Israel. Og ikke tog at Israel var nækka, til så gjør vi mengan som stender her, at det var ikke tog at tid var nækka, herre, til det minsta folk av ødlom. Men det var Herren som funnet på et her, og han skulle bruke et folk til det. Og han brukte avkommet og tjenere som Abraham, som han ikke lyft. Tog Abraham var en troerne med år. Tog fikk han løn. Og Herren taler, her var vi Moselev. Og vi vet at alle lover som vi gjør der, man kan si at alle lover og her som skiler og i alle London her som skiler og her en løggregler og en hakste myndeløyde, her domstolar og alt så som vi kjenner det. Til alt baserer på dette her som Gud sier vi Moses. Alle disse tingene som så kjølsak for oss, at du måst ikke drepa, og du måst ikke slå og drepa. Og alt dette her, du måst ikke taka konene fra en øre mann, du måst ikke stjæla, nekka. Dette ting som så skiljer fire oss på øymåte. Vi tenkte på å lese også Romerabrevet i samband med det her. Du er ferdig til Romerabrevet, kapittel 2. Du ser at lovene og bøyene, det ikke bare det. Vi har finnet det som svart på kvart og Guds åre og kunne lese det. Men det også noe som Gud legger i mennesken, da det kommer til hessar høv og syndene. Det skiljer vi utan at noe sier oss at så skulle det være. Jeg skal lese Romerbrevet 2, 13. vers. Tog, ikke de som høyrer lovene rettvis for god. Nei, de som gjør etter lovene skulle være rettviskjørt. Tog, de høytninger som ikke har lov, og nåtturene gjør det som loven sier, det tar utan at hava lovene seg selv om lov. Tar viser jo at versk loveren skriva og gjørsten torra. Øysen samviska torra vittnar, og hoksane sin av mittlen klea, eller øysen verja hver gjæra. Tan der god skal døma, het dulta av menneskene etter evangelium munnen vi Jesus Kristi. Hatta sier og mittlen nekv hatta her. At vi som mennesker, øysen de som omgående har hørt, til nekv enn øysene, her der ikke nådder vi evangelium. Det blir ofte kallet stammefolk, og så er det ganske særlig her med evangeliet omgående vi er nådt. Det livet er pura avvitenhøyt hettar evangeliet, og at god til åpenberes, og at han har gjort den alle av. Det det avviten men det er en samvisko. Og god det han sier, at han der god skal døma het dulta. Tja menneskene etter evangelium. God han som dømar. Han det som fra døma ødelig rettvis. Øyne kvann. Begge de som har hørt evangeliet, og det er mange som omgående har hørt evangeliet her i hjørnet, og til øyla nekfall. Herren han som dømer, det godt å vite. Og ikke vite. Men vite er en veldig stor arbeid, som har øyne finnes det, åpenbæra at det dette som innbyggt ui oss, vi vet at det noe som skoft, noe som rett. Og ikke blir å si en lov til oss. Vi vet at det, hvis vi er ferdig ut og dreper et annet folk, så sier samviskan oss til at det er helt gærlig du gjørst, og vi får en ringa samviskan. Men vi skal være mye men jeg tenkte på øyne, lukka lese Romerbrevet 6,
12 vers. Loven, hon kan ikke frelsa nækka, hon dår ikke til å frelsa. Og til omøvelt å bli frelstor vi gjør loven, det vidar vid. Og loven, Paulus sier at loven tyktar i akkurat Kristus. Det det som loven gjør til. Hon skal vise oss at vi er pura håpløs. Vi klarer ikke at oppfylle alle lovene. Vi er synden holdt. Men Paulus lærer det i Romerbraun at det ikke loven som feiler, men det vid. Menneska. Ikke åkkende feileren. Til loven, sier han her, hon høyløv, og bøye høylagt, rettvist og godt. Loven gau, hon ometelig gau. Og hvis man klarer det i halvdana, så har man ikke prøvd en frelsere. Men det vi som kommer til korset, som han sier, og Herren Jesus vil lete godlatt atlandaumen for alle Jesus. Hvis det nekker som høyre med, som ivas enn om visse ting, og ikke tårer å si at han er frelst, men gjerne vil sagt det. God hever lagt alle tøyne synd av Jesus. Etter som du varst vel om, og varst som en kaffer. Og tog jeg stod en fri med. Du skal bare takke imot det, og takke for det. Hesten kapitlen her, som det i her, 5. Mosebok, 4. kapittel, så resten av sånne kapittel, eller en større parster av sånne kapittel om, han en anminning om ikke å vise fra Herren. Men så sier han i 22. verset, 5. Mosebok, 4:22, at de vise fra Herren, så sier han, Herren skal spjære deg om mellom folkene, så bærs løytel flokker over etter av tikkene mellom høytningafolkene, og Herren reker deg bort til. Her skulle de skal godta i gjørre av mannehånd, tre og stein som først suttja høyre eller lukta. Og dette det som suttja, jeg har ikke oppfyllelse i Israel, at det gikk akkurat så løs, så tog de ut med høytningene, nå kommer de etter, vi endans tog i, men ender nekk etter å komme høyme etter. Men det det som Herren er lov i Israel, og det stender nettopp her, hvis vi fortsetter å lese, 29. vers, her skulle tid søke Herren godtikere, og du skal finne han, da du søker han, av alle hjertetøyene og alle sjaltøyene. Ta i to erst i nei, og alt dette kommer i ut til, av sørste døven, ta skal du vente vid til Herren godtøyen, og høyre rødtansere. Da Herren godtøyen miskunnsam og god, han skal ikke slippe der, ikke lete det genga til grunn der, han skal ikke gløyme sottmålen ved fedretøyner, som han svevt av, og det kommer etter. Gløyme ikke sottmålen som jeg har gjort ved Abraham, da han har gjort ønsemadler. Enda Abraham er ikke han sottmålen å gjøre etter at han utvalgt Abraham at han ser. Herren gjør det ønsmadler, og han ble vi halte henne sottmålen. Det samme det vi får en for en tryggvande, samkommer gods. Her det alle tryggvande mennesker som har tid mot Kristus. Det det samme. Vi er fullkomlig trygg. Jesus sier selv at det skal ikke røyva til å kunne ut av håndmålene. Han vil alltid minne sottmålen, hva så vid fattler synd, og men godsbøten for lengt ned i synd, og videre alle syndere av ringeste slæ. Det bor sånn annet i okra hjärsta, alle okra, før vi der. At det ikke hoksninger om å komme i himmelen, men vi kommer til at Jesus er okra frelsere, og øyne til. Han minner sottmålen som han gjørst. Men han god skapar okkar alt i gjørst, og som alle har funnet på, og av okkon. Hvis vi så får sint langer i 4. kapittel, til vers 2-3, så kommer han etter inn og annet det samme, som jeg nevnte i Johanne. Tog spyr best om det han er i farner er, som var å fyre tøyna tog. Lukka fra det og god skapte menneska av hjørne. Spyr fra øren enda himmelen, at øren om nekka så størst som hette er rent, eller har vært hørst om. Om nøkker tjau over hørst rødt gods, tala mitt ut ur elden så som tog hørst og tau liva, eller om nekka goder har bøye til å komme tekka seg folk, mitt ut ur en øren folkje, vi plav om teknon ontron, vi krutje, vi sterskar i hånd utrått nærme,
og stauren øylen verskon så som to vi eknon egen og sier at Herren god tykker gjør det vi tykker i Egyptaland. Hetta hever du alt finnes å sutja, for at du skal vite at Herren han god, og ikke noe han ham. Det tog Herren gjør seg til. Han har oppenberet seg i kjøkken Israel, for mennesker, bare for Israel, og for alle mennesker, som hører det som skriften sier. Det det som god er gjørst. Det er helt særligt, det som vi da var ferdig jokken og veter, som hendte i Moseboken. Det er bare jeg som møter Bibelen, Guds evnokterner, og sier at det er ikke, det er noe tvart. Men tar vi det store tepperen som sier så. Tar kan ikke koppe her som. God vil vusta så vi så sterk om tingene. Jeg er her, det som han gjør det her, og så at han sendte sin son nere av Dodja, og at han røys opp av grøvene, heter alt, prøvførsla, fire, og vittner, neggvittner. Og vi har ikke annet heller. Vi bjør oss heller ikke annet. Men tar som røyna gjør dette til åndsjes. Jeg var ikke god til å gjøre det, vi tar her åndsje. Tar av åndsje å sitte opp ned, tar erkjenner det selv. Tar det vita åndsje. Men allikevel røyna da jeg brøt av dette hese vevna nyer til de som trykva. Det er nok smertelig. Men det er tog at Satan har alltid hese hjørn. Og hvis vi ikke holder dere god, så får Satan hendre oss og bruker oss. Så galt er det. Så er han i her, sjøgnas kapittel, og leser at de trodde gristeier, som ble valgt her estanfor Jordan. Det var jo Beser, som Rubenittar fikk, Ramat Gilead, som at Gatsvek, og Golan og Basam, som han hadde sitt der fikk. Gristeiene var jo så løs, at det var tog jeg, hvis ikke en drep, nästa så hvis ikke gjørst av vilja, så skulle han kunne få gri. Men det var en blåhevner, som rundt jeg hevna blåe. Jeg var han sier om det var gjort vilje litt, så det var det å ta, jeg var ikke god. Men god dag har gjort det så løs, at jeg kunne flytja til disse gristeiene. Og når det kom inn i gristeien, så var det trykker. Så kunne blåhevneren ikke fære inn her og drepa dør. Det ble også en trutjeboier valgte vestanfyr da det kom her til Atlante, så det var 6 i alt. 6 gristeier. Men vi kan si at Kristus er den kjente gristeieren, den store gristeieren for alle mennesker. Alle mennesker som kom inn til gristeieren, vi trunner av Kristus, er fullkomlig verd for de ønta. De ønta skal omgående få valgte av Guds samkommer. Han kan gjøre en ekvann skeia, men vi er nere, men han får omgående valgte. Og Herren skal frelse og konstentet øynestene inn i himmelska rujtjes ut. Så gjerne færre vi utsatte kapittel og leser her en olja alvorlig avmenning til Israel. 15 Mosebok 6, 17 vers. Hese år som i det avlegget her, skal du gå i mot hjertan, du skal prenta deg inn i bøttene, vid at hos om deg, bæg tar du sitter hjemme vid hus, og tar du gonger av en, og bæg tar du lekst, og tar du fært opp. Du skal binda der, om tekjen og håndene, og de skulle være der, som minnes seg i la pannene. Du skal skriva deg at orda seg i hustøynen og aposteltøynen. Hatta sier og medtellene jeg, øysen til okkon, som tryggvande gjør, til foreldre, at tala vi bøttene om de antallige tingene. Det er det viktigste som er. Det er høyre salene til, som er av vi. At disse tingene her, man berges for her i løyen, og det er tross alt bæra for, men man er her, og stått til å gjøre skoj. Då är det så omätliga, inte bara att få det frälst och att trycka Jesus, men också inte minst att han har att vänja bötnen och det unga till att fylja Jesus, till att hålla sig till Guds böten och hålla sig bort från hesen höjme.
Gamla testamentet en metaliga allvar som avminning och sen till okkom, där man läser gamla testamentet. Hvis du så färra i nästa kapitel och läser 17 vers. Tog det folk och herran en god utun halka. Tever herren god utun utvalgt av åknar för sukt fram och att folk gör. Ikke fyrir til at det var større enn alle andre folk, leie herren Karløksen og Atikum, så han valgte ikke ut. Tog tid det minste av alle folk. Nå det har vært herren elsker Atikum, og tog han ville halda øyen når han er svåre, fedrontikkere. Tog lødde han Atikum ut, vi sterskere i hånd, og løste de ut ur trælhusen, ur hånd om Faros, Egyptaland. Men så gjør det at han sier at det er halka folk, og det er akkurat det samme vi åkken samkommer gods, de som trykker Jesus, vi er halka, vi er utvalgt til noe særligt, ut ur høymen. Vi er ikke av vera som hesen høymor, vi lever ugenom, lever sammen med alle mennesker, og vi skal elske alle mennesker, og vi arbeider sammen og gjøre nek sammen i høymen. Men vi må ikke være som hesen høymor, om vi kommer til å trykke Jesus og genka bare på samme måte som teg, og fylle av streimen, og etter hver en tøyer rake som kan komme opp. Det er ikke det som god til atle av sønnen båten. Så vi drar et halga folk. Så gjerne skulle vi leipe ut i 18. kapittel, gjøre lov opp her. Her er det 18. kapittel, leser det på vers her. Her stender 15. vers. Herren god tøyn skal leta profet som stod i opp med den tikkere, og en av brøren tøynen, han skulle tid høyre. Det skal være just så som du og jeg hører, bast herren god tøynen. Tan der i en tid var sjåne her, og du sier, let meg ikke høyre rødt herrens godsmåns langer, og let meg slippe fra at suttjen til store eldlanger, til annars dodje. Ta seg herre med meg, de var rett og tog som de har sagt. Jeg skal lete dem profet, som te stod opp, og en av brøren torre, og lette hånden over mun i munnen. Og han skal tale til torre, alt det vi er givet bo om, og en og hver ikke høyre årmunnen som han skal tale i navnmunnen, skal komme svære mer fyrir det. Her så jeg vet at direkte profeti om Kristus som kom, den store profeteren, som Israel har sett fram mot Messias, og tar skjuttet fram mot den stadvekk. Og enn har det ikke kjent at det er Jesus av Nazaret. Men det kommer da at jeg kjenner. Vi skal fære langt ut i 8. og 9. kapittel, og vi skal ikke lese 12 kapitlene eller nekke ut av dem. Men 8. og 9. kapittel tar om signingen av at halda lovene og banne av brødene. Og til rævt å lese om banne i Israel, vi står skilt til lovene, og til han etter at det ikke kjørt, og vi sier da vi høyre så av Israel, så er det helt forferdelig å lese om hvordan Israel er ferdig i jøkken og meg. Det var alt forutsagt. Straffgods for avløytning og synd. Men i 3. kapitlet leser vi om omvending. Så jeg leser 6 vers. Nei, leser 17 vers. Herren godtøyn skal omskjere hjertetøyt og hjertet etterkommere tøyne, så du elskar Herren godtøyne og ødlom hjertetøyne, og atlare svaltøyne, og ta skal til utslipp at livet. Her så gjør vi det her som skal hente. Jeg kan være etter i Romarbrev, og tenke 2 vers i Romarbrev. Her Paulus, han taler i 19. og 11. kapitlet av Romarbrev om Israel. Og i 11. kapitlet, 16. vers, sier han, så skal alt Israel være frelst, som skriver, ur Sion skal frelseren komme. Han skal få bort godløse fra Jakob. Og han er bort fra man fire åkken. Israel vender seg til Herren. Alt Israel vil bli frelst. Som vi løser her, og i her som versen her. Han sier, jeg skal omskjere hjertet ut, og hjertet etterkommer av tøyene, så du elskar Herren. Det er det at de trykker Jesus og høyler anden kommer inn. Det er underfullt å lese om at en høyla sjøen skal bli til øynene for det. Og vi kunne bare ikke umynte okken sikningene som vi ta. Ta jo Jesus
kommer til Israel etter frelsesøyene, og tusener er rydde. Det skal være en sånn frigjør i ødlån. Jeg kan lese et vers i Zakarias 12. kapittel i samband med dette her. Og vi sier om det nekker som hova lusta et tøymon som nye gjør av Bibelna og kanskje ivast. Så ikke hvordan Bibelen henger sammen. Etter alt imiska tøyer. Loven var jo, som vi da var ferdig jøkt om det, Moses, han levde for flere tusen år så igjen. Og 100 år etter han levde Zakarias profeter, og så etter flere 100 år etter han levde Paulus. Men alt henger sammen. Han sier, Zakarias sier, men iver Davids hus, til Zakarias 12:20. Men iver hus Davids og iver teg som i Jerusalem byggva, skal I hedla ut nøyandan og bønarandan. Teg skulle venta egen om møte honom som teg var stund i jøknum. Teg skulle syrja han som øyn syrger øynas og sånsøyn, og gråta sorglige etter han som øyn grætur etter frumborna sånsøyn. Hatt det Israel vende vi. Og teg venta seg til Jesus, han som teg var stund i jøknum krossfest. Ta vil jeg teg og sanna er visselig å være Jesus av Nazaret, Messias. Så gjerne skal jeg lese et vers ur 32. kapitlet. Det er vers 34. Her stendur Prøyse folk hans er at i folkasløy, til han hevner blod til hennes søgna. Han lett komme hevnt i fudgjendar søgnar, og gjør baud for landsøyt, for folksøyt. At det er profeti om Messias. Han gjør det baud. Hetta sender langt i 5. Mosebok, og hetta sender ikke Jesajas om at Jesus gjør det baud, mot bli krossfester, men Israel er blinda for Jesus. Da har vi ikke finnet egen i oppfyrir hva disse profetien sier. Men som sagt, nu kjøtt for alt dette at henta. 33. kapittel, 5. Mosebok, signa Moses 18 år, så kommer vi til søgnaste kapittel. Den fyrre helten her, eller fyrre parsen av kapitlen om 4, er om Moses, da han fyrir nian ned på fjallet av Dodja. Herren sier Moses, fyrir nian av ned på fjall, så skal du sutja landet, og så skal du sauna fedrerunner. Og jeg har tankt på Moses, at dette er ganske et tungspår som Moses. Han sier farvel i folket, for åndsomallur nian etter fjallet, Aron får på samme måte oppe i fjallet, men ta for Moses og sånner Aron vion. Tar vår tjånen her, tar han døye, og her var begrivet han, så får ta ned. Men Moses nøyde seg for åndsomallur oppe på fjallet. Men han var ikke åndsomallur. Det var ånds var vion. Det var Herren Jesus. God. Og da stender at det er god, så da kom opp her, da Moses kom opp her, så sier god vi han, hikk nå et land nå. Han var så høyt oppe, da så han inn i landet, hikk nå vel et land nå, sier han. Så hukte Moses, og han så landet, og så døde Moses her, ansamadlur av fjallet nå, men ikke ansamadlur, det er god ved kjålen, og det ender det merslige som så mengt vi Moses, da stender det god gjerne igjen. Og ånden vøyd, hver grøven er, enda det. Men han er på fjall. Og dette er en veldig trost for alt for mennesker som tror av Kristus. Og det om Jesus kommer etter, så færer vi til sida, så færer vi til litt av det jeg tror. Ganske edla vi da ikke knapt langstand, det var ikke. Men lett å kunne huske om det på den måten som det er alla, kanskje aller fleste mennesker dødja. Man blir sjukur, og så fjerde lovet spekler borster, og det ligger av deia sång. Og det er kære å kunne være vi åkken, og du kan halta i hånden at du kan kære seg vinne. Men han færre ikke kommer langt her, da måste du færre åndsomallur, det er sørste pett. Så det som Moses færre. Men vi er jo ikke åndsomallur. Herren er vi i øynekvarjon som tror ham. Jeg tror veldig trost for, ikke minst for deg som lusta,
som blir äldre, kanske onkel som blir helt gammal. Hette trosten vid öja. Och i Herren Jesus Kristus. Jo, Bibeln är underfull bok som gör oss väl och styrke till att liva detta livet. Det är helt visst. Så jag ständer om Moses, jag läser de sista verserna. 12 vers. Men ikke stå efter upp i Israel näkar profeter som Moses, han är Herren om Jeks andil andlid. Ta i hugsa ver om att tecknen och undren i Herren hei sendt han att göra Egyptalandet vid fara och alla tjänare hans och Atlanta hans. Och om allan hinner väldiga mått i Moses vuste och ödlin stor och rävlig versk och han gjør det för i eion alls Israels. I förgevas nu vi är som bibeltövnon allt en sommarsteg. Men om god vil så att jag mer och i häst att börja attor. Men vi vita Ongen av okkon, kanskje vi som er her, de som sitter lusta eller nekar, og vet og kjenner framtøyene, til øvnøyt å sige. Men det er godt at øye Herren Jesus som sin frelsere, og kunne se at alt i hans er hentur. Og tog kunne vite, jeg vet ånga grunn for å missa møte om alt er avsikker, så vet ånga du vite om vi da gjør en det trært, men vi kunne legge atlander. Og det gjør vi så, vi møtes atter, og i hest, og god vil. Og så alle må fortsette vi også å gå ut etter. Jeg får takke tikkene som har vært så trofast å komme her og lusta, og det er mange som har sitt i kjønvarpet, tikkene som kanskje har sitt i lusta etter ødlom, 23 sendingene, som har kanskje hatt høve til det, og andre som ikke har hatt høve til å lusta alt, men jeg har lusta, jeg takker til knøtlund, for det er også jeg har finnet en respons fra omkron, og det er alltid hovallet, jeg har fløyre, og til hovallet høyre. Så vil jeg takke Iktus, det kom så øvart, jeg har lenge tog tanke på det her, vi med oss bøkken og alt det her, hvordan lærerukt dette er, og dette var det som Jesus selv for i jøkken, og han tog seg i henne lærer for henne Ema og så sende. Da gjør det han dette her, han får utgjøre møtspøkene og profetene, og visste at alt var mer om ham. Og det kan synes sin kjærst, kanskje for å gjenge fødelsmål til Jesus, men jeg hadde meg under det, jeg tog at høres vi til løytel, og ikke kunne gjøre selv. Det är det samma året som Jesus säger. Och det året i livet och kraft. Och året talar till oss. Och tar vi pröva att öppna skriften här, så tycker vi att det är ösne gärda i oss som de fick ta er, att det är för en av oss, att det fick hjärsta att bränna sötter. Det är ställa vittar. Och det är ösne vit färgen året, så färda hjärsta att bränna. Jag visste inte att Titta var finnes jo godt på sjurs ner. Ikke tog at jeg har doet det så vel, men jeg er sikker på at det tog det går så år. Det har ventet ikke akterskoft tømt. Så vi takker Iktus, som sier at det kom nesten av øvart. Jeg har hukst om det her som jeg sier nå. Og jeg har bare hukst om jeg har noen bøyptummer her i Siloa. Men så kom det knapplig at og som Herren løtte det så løs, så jeg følte det selv, at jeg får kontakta Iktus. Jeg har ikke stått på at jeg sånn ikke på sjur. Jeg er glad for at jeg leger så løs. Så jeg også takker akkurat trofasta teknikere her i Siloa, og en av dem som alltid vil gjøre. Han heter Olav Neshammer, jeg får takke ham. Vi skal nå synge til søgnast, nummer 4 og i sangbal Gudsfolk. Det er egentlig alle som sanger, nå skiljes vidt for en atoi,
Og vi vet ikke, som jeg sier, Johanne, hva det henter, men det kommer en tøyme til at her kommer her, og hver en av hjørne liver, ta vidt må komme til evig her, og støy og marsje, ta iver. Hjørne altså usikkert, men om vi lytter Jesus, så kunne vi hitja vi frymø og glede fram alltid fram etter. Og til Herren så sykna tikkene alt. Herre, vi takkar deg for hesa tøymane vi der vi skjerman her, vi vetor. Vi takkar deg for at vi kunne åpna et år og finne et tross som her er. Det er øynest tross som er, øynest av vevn som er i hese løyve. Herre, det det som vi finner kjøtt her. Sykna kvann ønsker kan ta bli av øyne fra henne om. Vi Herrens Jesus er dyrebare navn. Amen. Skal